dette spennende oppgjør mellom 100 meter Elvik-Vindelen og Kristine Pedersen fra Lambertseter bane 3 og Elise Næss Olsen, bæremstangene, som vant den halve distansen i går. Mellom dem har vi Tommy Kortgaard for BSCs første lag. Vi har Elin Haugland fra Bergensvømmerne. Vi har Tuva Tromstad fra Vågsbygd i bane 7, og ikke minst følg med etter tennene en annen dag til Bergensvømmerne. Og det er 31-57, og det er Kristine Voldrup Pedersen som gjør kort prosess opp til første eller eneste vending, 31-57. Hun skal sende Stina Kajsa Kollero, og så kommer Elise Næss Olsen på de siste metrene. Det 2500s magi, i alle fall 15 av dem, 2500, og Lambertseter i føringen, Lambertseter på 30-plassen i sin svømmer i Ina D, Ina Grønnsang-Dimse i ballet E. Og Stina Kajsa vender først og har sekunder og tre tiddeler på verdensvømmernes kryssvømmer. Stina Omdahl Petersen, Erik Sand, Ingalit Udrag, Naustad, Naustvik. Nei, ja. Gjennom åpning på Stina Kajsa, 32-7. Husker 32-9 på Ariel Kåpe. Jeg tror Stina Kajsa står opp. Så kommer hun opp av vannet, Augusta, og Monika går inn og får inn lenge. Monika har ikke fått all verden, og det er Marte Løvberg som skal fighte Cecilie Våge Johannesen. Og Erik, det kan bli et godt res av dimensjoner. Lenia Løvberg kjemper for alt hun har vært. Gjør sitt liv 100 meter løpet frei. Og Marte gir ikke med døren i vekslingen, og det avstander deg 2,2 sekunder. Vi husker 54-4 på avslutningen for Cecilie. Da er det 54-1-1-83 på Lea Arbenøy. Du må fikk stemmebåndet til Pedersen. Ja, det er 0-0-6 på Johannesen. Og de vinner der nede, og det er 1,79 sekunder på det, Marte Løvberg. Og nå skal vi legge ned en kvinner til det. Og det er vanskelig på det kvære, 4-28. Vi er veldig på den til å vinne her. Den er nærmere setter på. Og det blir det Marte Løvberg, sammen med den løpe. Hvor hun hadde Kristine, Stine Kajsa. Norsk rekord på den øvelsen.